Marius Søgdal har skåret I Molde før, det var vel mot Molde 2 på Røkkeløkka, og I dag vi på Reknesbanen, det har vært et mål I dag også, viktig 3-1-skåring. Hva skal vi si om kampen? Nei, vi startet litt, litt dårlig egentlig, første 15-20 minutter, så får vi målet mot oss ganske tidlig. Men så klarer vi å heve oss og få I gang spillet og la dem springe litt imellom. Ja. Lykke fullt en av de vanskelige bortekampene vil vi nå vel anslå her etter morgen. Ja, det var vi forberedt på. At treffe et bra hjemmelag. Så vi måtte jobbe hardt, det gjorde du også. Og ja, målet ditt, si hvordan det kom. Det var noe klikk-klakk-spill med en Sander og en Sondre. Det var en Sondre som flikket gjennom meg da. Så da tenkte du deg litt om, og så satt du den til sides. Ja, ja. Fikk god tid der, så To kamper, det riktig nok fortsatt I kampen her, men dette blir seier. Det 6 poeng etter til 2 kamper, det nytter du ikke å gjøre, og det liker du I hvert fall. Nei, det har fått en bra start nå, og vi må bare fortsette å kjøre på. Skal vi ta med oss hva som skjer her nå? Ja, det blir vel ikke noe mer kanskje, skal vi se. Nei, nei det nytter du ikke å få noe mer enn 6 poeng etter 2 kamper. Nei, det får ikke noe bedre start inn igjen, nei, så det cup. Ja, det bra. Og det cup som gjelder? Ja, det Nardom, så det må vi bare opp igjen og full innsats, så jeg vet at vi kan slå dem opp.